Ja, jeg fikk et servobrett over Frank. Av fremste feste på strømpene på bussrollene. For å få deg over vindjorden en sted for under. Det et par sånne småting, men ellers er det helt greit. Ser du hvor det går, mann? Det ville flyet man stod opp der, og vinner vind. Og det er en god pris de har på Hobby King også. Ja, de har jo, han er jo kjempegullig der. Det er jo en glassstasjon, men allikevel. Da får du gjøre litt forsterkning i toppen. Tenkte jeg kunne gått hvis du hadde litt ballast i. Ja, kan du tenke det? Jeg så røret i vingen, det var 12 mm. Ja. Jeg har jo 19 mm ballastkammer i kroppen, så det blir aldri aktuelt å ha i vingene, faen. Ja, ja. Jeg har, det var 14 det som følte med i min. Det er litt mindre. Observere når du gir på veldig. Det er sånn best å se fra siden inne. Ja. Ja, hvor er det? Det går på inne, han er ikke så fint.
Yes.